Hallo. Når han krig sa det kanskje vakrest av alle. Skaper vi menneskeverd, skaper vi fred. Så enkelt er det. Problemet er at det som skjer på Dreams handler om alt annet enn menneskeverd. På Dreams har ikke jentene arbeidskontrakter. De får ikke fast timelønn og må i hovedsak leve på tipsen de får når de stripper i avstengte rom alene med kunden. Dette er en plass hvor man byr frem kvinnekropper som en salgsvare. La oss heller ikke glemme at en av de som har levert jenter til denne plassen er tatt for menneskehandel i Estland. BT avslørte at Indrek Mandre har levert sexslaver til Luxembourg og Hellas i lang tid da estisk politi slo til. Samme mann har altså Geir Karlsen på Dreams gjort handel med. Karlsen bedyrer selvsagt sin uskyld. Alt samtidig med at politiets exit-gruppe i Bergen, som har tatt flere menneskehandlere enn selv Oslo, blir besluttet lagt ned fordi man ikke lenger har råd til å etterforske slikt. Så beleilig. En del mennesker ser ut til å sluke myten om den lykkelige horen. Vi som fikk med oss da TV2 intervjuet flere av jentene vet bedre. De sa det var fattigdom, nød og arbeidsledighet som drev dem ut. Norge liker å skryte på seg at vi er en rettskaffen nasjon. Hvordan kan vi da tillate dette? Nå er det på tide å starte opp hjelpetiltak for kvinner som er rammet. Nå er det på tide med lovforbud mot stripping. Nå er det på tide å rope høyt at vi har fått nok. Nå er det på tide å stenge strippeklubben Dreams. Tusen takk, Anne-Katrine, som er kvinnepolitisk talsmann i Rødt. Kjempebra. Vi bare kjører litt videre på rett på neste appellant, og så tar vi noen slagord etter det. Neste appellant kommer fra Bergen SV, og det er Shanaz Amin her. Vær så god. Hei alle sammen. Takk for at jeg fikk lov å komme og holde en appell her. Men jeg tenkte veldig mye av hva skal jeg si? Det er mange flere spørsmål ramset opp i hodet mitt. Jo mer jeg prøvde å svare på spørsmålene, det dukket opp bare flere spørsmål. Om hvem er disse kroppsselgere? Hvem er disse kunder? Hvordan kundene blir handlet? Selgere blir handlet av kundene sine. I Norge er det monopoløkonomi. Det vil si at selgerne som bestemmer. Kundene kan bestemme om de vil ha eller ikke, ikke mer enn det. Men når det gjelder Dream, da er det helt motsatt. Da er det selgerne har ingenting å si, da er det kundene som alt bestemmer. Men hvorfor er det? Mange sier at stripping er jo et yrke, men det vil jeg ikke snakke om det i dag. Jeg vil bare spørre, finnes det noe yrke hvor arbeidstakerne har forpliktet seg til alt umulige betingelser. Hvor er HM-et i dette yrket? Og så, som sagt, jeg ikke vil i min egen tanke, i stedet for å finne svar, så jeg bare kommer spørsmål. Så tenkte jeg kan bare spørre dere, og så prøve å finne svarene sammen. Og så min første spørsmål er jo at hvorfor vi sier når noen blir utsatt for vold, voldtekt, overgrep, trakassering, i stedet for å si det høyt, hør folket, jeg har blitt utsatt for vold, overgrep, trakassering eller noe lignende. Jeg blir utsatt for vold av et uhyre, fordi han så meg som en kropp. Han så meg som et objekt, består av kropp, ikke et helt menneske, fullt med kropp og selv. Mitt neste spørsmål er jo, hvem beskytter vi med når vi sier shhh? Og hvem setter vi mer utsatt for dette lille shhh? Takk, lav. Og hvem tillater vi å utsette mer av vold? Hva ligger vi i når vi sier selvbestemmelse eller egen valg eller et fritt valg? Jeg spør fordi at vi ofte hører at kvinner som jobber i prostitusjon, at det er et fritt valg de tar som en voksen. Jeg måtte gå tilbake til noe som har ingenting å gjøre med prostitusjon eller stripping, men bare forstå hva betyr egen valg eller et fritt valg. En lørdag sen kveld i 2008 fortalte jeg til eksmannen min at jeg var gravid.
Så sa han till mig att jag har lurt ham att bli gravid och jag må förlade huset tidlig nästa morgon med barna så att han får inte så ansikte min när han vaknar upp. Jag gör det som han sa, men var det egentligen ett fritt valg jag har tagit? Han var snill då, för att han inte sa mig till att förlade huset med en enaste gång, för det var ju alldeles natt och så det var mörkt. Och dröm, jag förstår inte navnet, för drömmen är något som inte existerar. Det är inte en realitet. Jag har aldrig varit i denna dröm-trovaren eller något liknande. Men det är inte väl något unikt för andra strippingklubbar heller. Är det slik att brukarna kommer här till att drömma om något eller vad? Men och drömmen må man sova, för drömmen kommer bara när vi är i sovn. Eller tränger en sovmedlar. Och de räcker inte att gå till fastlägen till sin på dagvakt och lägevakten skriver inte ut sovmedlen. Där kommer de till dröm för att köpa en nöjlig sovn så att de kan drömma om ett liv de önskar. Jag vet egentligen inte. Men det som jag vet att säljarna är långt, långt borta från upprinnelse städer och bo och sova och drömma och vid och så vidare. Många vill kanske se, väl, ingen har tvingat dem ut av sin plats. Det är ett fritt val vi har tagit när vi har valt ett fritt yrke. Vi som tror på detta vill jag uppfordra dem en gång till att tänka om ramen av fritt val. Jag önskar att ge några faktiska upplysningar. Min masteruppgave har skrivit om hur man snackar om tabubelagda tema som sexuell övergrepp och incest i ett offentligt rum. Jag besökte flera bordelar, jag snackat med dem, jag spist med dem. De inte kunde tro att jag ville spisa maten laget av dem. För i samfunnet de är sett som orene. Om du kommer i kontakt med dem, du också blir oren. Jag såg dem hur de sov på dagtid, äter, hel natt under behandling. Var och en har minnet mig om tornado som jag glädjer att jobba med. Faktiskt i mina egna bunda. Det var mer runat och mer urlagt än en tornado offre. I uppgången min fann jag ut att mer än 95% av jäntorna blir sexuellt missbrukt för de kom in till bordet. Var och en sa att det är en bakman som fick dem in till bordet. De sa inte vad de skulle bli göra, de blev upplevt att de skulle jobba i ett sted. Inte mer än det. De flesta av dessa bakmannen är inte något främmande, men är väldigt känt. Och en som har väldigt gott samfunds image. Det betyder att de blir fått misshandlade, så blir svittet, så blir en rå fantasiobjekt för de bästa välgående folk i samfunnet. Då är det slik att de bästa välgående folk som har visst många av dessa jäntorna en dröm av ett gott liv, en falsk dröm. Då är det slik att samfunds ansvar och hjälper dem att se efter andra möjligheter. Det kan inte vara så lätt för dem att se att livet är fullt av möjligheter när man blir sviktet om igen och om igen och om igen. De som kommer till dröm, icke nöj främmande, de är enten min eller din, far, bror, son eller vän. Och de som jobbar för dem i dröm, på dröm, de är icke nöj främmande heller. De är min eller din mor. Dotter, syster eller väninna. Tack för passet. Kamp mot all sexism! Där vi jobbar, där vi bor och där vi går och dricka! Kamp mot all sexism! Där vi jobbar, där vi bor och där vi går och dricka! Kamp mot all sexism! Där vi jobbar, er Tore Kristiane Finne ifra Rød Ungdom. Hei, jeg heter Tore Kristiane Finne og jeg er fra Rød Ungdom. Den 7. januar 2010 ble Bergen by velsignet med en strippebule med navn Dreams. Det var en trist dag for Bergen og den samlede kvinnebevegelsen. Strippeklubben har en egen reklamesirkel som farter rundt på byen i kvelds- og nattetid, i tillegg til at tidligere har hengt opp plakater av lettkledde kvinner som alle forbipasserende måtte forholde seg til. Dreams driver med sosial dumping,
De hyrer inn jenter til å gjøre en jobb norske jenter ikke vil gjøre, og gir dem en latterlig lav lønn. Stripperne som jobber på Dreams er hovedsakelig unge kvinner fra Østeuropa, som har kjøpt, betalt og sendt til Norge for å klare seg for norske menn. Stripperne selv vil ikke si hvor mye de tjener, men i et intervju TV 2 gjorde i 2010, sier de at de aldri vet hva de får. Det kommer an på tidspunktet, og det kommer an på flaks. Det er mange ting som avgjør, og lønn varierer hele tiden. På spørsmål om hvorfor de tror det er så få norske kvinner, strippere som jobber, svarte de at kanskje de kan få et bedre liv, en bedre jobb og en bedre lønn. I 2010 så kom det ut en artikkel som handlet om strippernes bo- og arbeidsforhold. Bea skriver: I et avsides gammelt hus utenfor Bergen ble stripperne på Dreams Showbar holdt skjult. I kjelleren bor en vekter for å overvåke dem. Mannen i 30-årene har bodd fast i huset siden oppstarten av Dreams Showbar. Mannens oppgaver er å hjelpe til med praktiske ting i huset, kjøre jentene til butikken eller på trening. Så ikke bare jobber jentene i et uholdbart arbeidsmiljø. Etter jobb så blir de stuet inn i en minibuss og kjørt til en leilighet hvor de voktes døgnet rundt. Dream Sober representerer et kvinnesyn som ikke passer inn i 2013. Det gir ut et signal om at det er greit for menn å kjøpe kvinner. Stripping, som resten av sexindustrien, selger et bilde av kvinner som er ekstremt kvinnefientlig. Strippingen på Dreams er renspikket kvinneundertrykking. Denne seksualiserte undertrykken rammer alle kvinner, uansett klasse, rase, religion eller alder, ved at den degraderer kvinnen til et objekt for mannen. Og vi kan aldri oppnå likestilling eller kvinnefrigjøring så lenge kvinner og kvinners kropper blir sett på som en vare som kan omsettes. Dreams er en del av den internasjonale porno-prostitusjonsindustrien, som er blant de bransjene som omsetter for mest penger i hele verden. Og når porno-prostitusjonsmafian får lov til å etablere seg i Bergen, så utgjør det en forandring for oss. Budskapet de har er at det skal finnes kvinner som er tilgjengelige for alle menn, og at menn har rettigheter til kvinners kropper. Kvinner og barn omsettes som varer, utnyttes og går til grunne i porno-prostitusjonsindustrien. Og det er ufattelige krefter som jobber for å opprettholde dette menneskehandelsmarkedet. Ifølge FN så blir 500 000 kvinner og barn trafikert hvert år. Dette er en industri som strippeklubben er en del av. Men det finnes håp. La oss huske på at Bergen var den første byen i Norge som fikk stengt de første bordellene her. Hele 23 år før vi fikk loven som forbød hallikvirksomhet og bordeller i Norge. Nå arbeider vi for en lov som forbyr strippeklubber, slik de fikk på Island i 2010. Det er viktig at resten av Norden følger opp kampen på Island. Første ledd i kampen for å knuse porno- og prostitusjonsindustrien i Bergen, det er å knuse Dreams. Klubben står fremdeles til tross for jevnlige demonstrasjoner og aksjoner de siste årene, men vi gir oss ikke. Det er viktig å engasjere seg i denne saken, og tenk så fort vi hadde fått ned strippebullen om alle som hadde vært imot hadde møtt opp og demonstrert hver gang. Vi i Bergen Rød Ungdom vil ikke finne oss dette. Behold Bergen som strippefri by. Tusen takk til Tore Kristiane Finni fra Rød Ungdom. Neste appellant ut er Charles fra Sosialistisk Ungdom Bergen. Som dere sikkert kan se, så er jeg en mann. Jeg representerer et skjønn som eier 99% av hele verdens børsnoterte eiendom. Jeg representerer et skjønn som går ut i krig og dreper for å forsvare den private eiendomsretten og bli enda rikere enn det de er i dag. Jeg står her som representant for det mannlige skjønn som undertrykker halve menneskeheten. Men samtidig, jeg er også sosialist. Jeg tror på rettferdighet. Jeg tror at to skjønn sammen må være likestilte, må gå sammen i kampen mot stripping for at dette skal bli noen ting vi kan gjennomføre. Jeg tror på kvinners frihet. Jeg tror på kvinners frihet til å velge et liv uten å måtte kle av seg og kunne styre egen arbeidsdag. Jeg tror også på verdighet. For det er også det her det handler om. Det handler ikke bare
om kjønnsroller. Det handler ikke bare om idealer som unge jenter i dag møter når de møter stripping og prostitusjon, når de møter porno på nettet. Det handler også om verdighet. Jeg er veldig for arbeidsinnvandring fra Øst-Europa. Men jeg er ikke interessert i at de skal transporteres, bestilles som sirkusdyr og måtte stå i innhegninger og opptre for rike mannfolk slik som de gjør i dag. Jeg mener dette her er uverdig mennesketilstand her. Det er sant? FAP snakker sterkt om frihet. De gjør det. Og jeg vil gjerne snakke litt om frihet, ikke sant? Jeg vil snakke om mennesker som skal ha fri mulighet til å skaffe seg en jobb, en inntekt, så de kan leve av, så de kan være sikre på at de har det som er nødvendig, det som Jøn skal forsørge. Men, mannfolk, hanskjønn, vi lever godt, vi menn. Vårt Y-kromosom gir oss automatisk sølvfat. Vår penis gjør oss til verdens hersker. I dag står jeg her og vemmes av mitt kjønn. Men jeg er fullstendig klar over en ting som igjen går inn på meg. Vi vet at vi lever i dag i en verden som er mannsdominert. Vi vet at vi lever i en verden der menn har styringen. Og da vet vi også at menn er nødt til å ta denne kampen. Vi er nødt til å stå sammen med våre kamerater. Vi er nødt til å stå sammen med kvinnene våre. Vi er nødt til å sørge for reell likestilling. Vi er nødt til å sørge for at slike uverdigheter ikke skjer. Så kamerater, kanskje ikke i dag, kanskje ikke i år, men vær sikker. Dreams vil knuses. Rettferdighet vil seire. Takk. Jeg tenker at det er på tide at vi viser hele Bergen hva vi mener skal knuses. Og derfor bør alle bruke sin største røst. Kampen! Fortsetter! Dream! Skal knuses! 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 Gjør oss klar for neste appellant, hvis neste appellant er klar. Og det er Maria fra Kommunistisk Plattform. Flott å se dere alle her i dag. Spesielt fint med ungdomspartiene som endelig har kommet på banen igjen. Den siste tiden har vi hørt mange av prostitusjonsindustriens venner argumentere med at du er like god feminist hvis du støtter porno- og prostitusjonsindustrien som hvis du ikke gjør det. Salg av seksuelle tjenester er et yrke som er like bra som andre yrker. Det er et yrke kvinner velger, et fritt valg. Vi som står her i dag, vi vet at det ikke er sant. Vi vet at det finnes mange grunner til at kvinner ender opp med å selge kroppen sin i porno- og prostitusjonsindustrien. Men vi vet at det såkalte frie valget ikke er en av disse grunnene. Det er derimot faktorer som fattigdom, seksuelt misbruk, tvang, psykiske lidelser og rusproblemer. De senere årene har vi for eksempel sett at kvinner fra tidligere Østblokkland blir hentet til Norge for å selge kroppen sin. Det gjelder også den strippebulen bak oss her, hvor det er langt mellom nordeuropeiske damer som selger seg. Men det er også en annen ting som skiller oss fra porno- og prostitusjonsindustrien sine venner. Det er det at vi ikke mener at alt er en vare. Vi forstår at det er forskjell på å jobbe som stuepike eller sykepleier, og det å selge kroppsåpningene sine eller andre såkalte seksuelle tjenester til fremmede menn. Vi ønsker et samfunn der seksuelle handlinger skal være et reelt fritt valg.
der kvinner ikke blir redusert til en vare som kan kjøpes og selges av menn. Strippebransjen skiller seg heller ikke fra resten av porno- og prostitusjonsindustrien. Også her er kvinnekroppen til salg som en vare. Det foregår også mye prostitusjon, noe vi har sett med strippeklubben Dreams. Prostitusjon er ikke verdens eldste yrke. Det er et av de mest perverse vedhengene fra det feudale samfunnet som har blitt inkorporert i det kapitalistiske systemet. Det fremstår i dag som en av de mest motbydelige sidene ved det. Kampen vår tar mange år, og det kan være slitsomt på grunn av all hetsen vi opplever. Men et lys i mørket har vært Island, som først forbød sexkjøp, så stripping, og nå jobber de søre meg med å forby prostitusjon også. Vi som mener at seksuelt samfunn skal være et reelt fritt valg for begge parter, vi sier, følg Island, få slutt på denne kvinnefientlige industrien. Forsvar sexkjøpsloven, forby pornografi, forby sånne strippebuler som denne. For kvinnekroppen er og skal ikke være en vare. Yes, tusen takk, Maria. Ja. Bare tenk litt. Da tror vi er kommet til kveldens siste appellant. Jeg klarer på å miste listen over appellantene ut av lommen. Men vi håper, hvis det er noen som føler de har blitt oversett, så tenkte jeg kanskje at de bare kan komme bort og si det mellomtiden. Så nå får jeg bare få introdusere Tonje Holtan fra kvinneaktivistene som står bak denne markeringen. Hei, jeg kommer fra kvinneaktivistene. Jeg heter Tonje Holtan. Jeg kommer sikkert å gjenta noe av det som har blitt sagt, men det må jeg bare leve med. Jeg har valgt å holde appell fordi jeg mener det er ytterst nødvendig å vise avsky mot strippeklubben som har vært etablert i byen vår i over 3 år. Dette etablissementet er av en strippebule formidler et kvinnesyn som ikke hører hjemme i 2013. Strippeklubben gjør kvinnens kropp til en vare, og hvem som helst kan kjøpe tilgang til den. Det finnes mange årsaker til at jeg ønsker strippebuler vekk fra vår by og vekk fra andre byer. Veldig ofte når jeg har argumentert om hvorfor jeg mener at Dreams er skadelig for kvinner, fokuserer jeg ofte på arbeidsforhold som stripperne her lever under. Blant annet så bor stripperne i et hus som voktes 24 timer i døgnet av en vekter som bor i kjelleren. Når de skal til og fra jobb eller andre aktiviteter, blir de som regel transportert i samlet flokk. Dette er for å ivareta sikkerheten til stripperne. Et spørsmål man da kan stille seg er, hvorfor må kvinnene voktes 24 timer i døgnet for å ivareta deres sikkerhet? Kan dette ha en sammenheng med at dette yrket ikke er ufarlig? Selv om disse arbeidsforholdene er meget kritikkverdige, ligger ikke mitt hovedfokus på disse få kvinnene, men heller hvilket kvinnesyn porno- og prostitusjonsindustrien formidler. Jeg kan ikke stå her og kjempe for arbeidsforholdene i en virksomhet jeg er motstander av, selv om det i aller høyeste grad er kritikkverdige forhold. Jeg kan ikke kjempe for arbeidsforholdene i en virksomhet som formidler et forkastelig kvinnesyn. Et etablissement som degraderer kvinner til et seksuelt objekt som kan selges og kjøpes av menn. Unnskyld, gutter som aldri blir menn. Det jeg vil kjempe for er et lovforbud. En lov som forbyr salg av kvinner. Takk for meg. Kampen! Fortsetter! Dreams! Skal knuses! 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 Kampen!
nei til salg av kjønn og kropp! Ikke for noe nå! Nei til salg av kjønn og kropp! Ikke for noe nå! Nei til salg av kjønn og kropp! Nå! Nå må du se på! Der du jobber, der du bor og der du går og drikker! Kamp mot all sexisme! Der du jobber, der du bor og der du går og drikker! Kampen! Fortsetter! Dream! Skal kryses! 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 Dårlig vær for å være fin i jorden. Det er kjempeflott at dere kom. Vi vil veldig gjerne få til flere markeringer fremover. Og håper at dere alle kan gå hjem og godsnakke med folk og få flere neste gang. For i dag var vi 31 stykker. Og det er bra, så vi kan klappe for det. Se på været liksom. Så neste gang så er vi 50. Og det blir nok en gang snart. Ja. Hvis det er noen som har lyst å være med i mer arbeid i forhold til å få fram strippeforbud, eller å kampen fortsatt mot kampen fremover mot Dreams, så er det bare å snakke med oss etterpå. Fordi at det er bra med mange nye sjeler. Så tusen takk for at dere kom alle sammen. Woo!